Velkommen til episode 137 av Vikingpodden. I dag har Viking tapt stygt borte mot Rosenborg. Høsten er i gang. Det er 4.9.2022, og det ser litt mørkt ut inni en ganske dårlig stim. Med meg for å snakke om denne kampen har jeg deg, Lars, læreren fra Madla. Velkommen. Tusen takk, Aleksander. Og I dag er det oss to, og vi er på Link. fordi Jeg har vært og sett kampen live på Lerkendal. En eh, sånn eh, ganske dårlig eh, opplevelse, sånn rent sportslig. Og ja, Du har sett kampen på TV. Var det en, eh, en fryd? Det var eh, ikke det, for å si det sånn. Det var rett og slett eh, helt eh, grusomt. Eh, og trist og kjedelig. og ja. Det var et kjærkomment kjerkom avbrekk når jeg, når jeg måtte henge opp en maskin med klær. Så, eh, så kunne jeg liksom tenke litt på andre ting eh, mens kampen pågikk, da. Det kan jeg forstå. Det høres ut som en sånn fotballkamp der det er det helt greit å henge opp litt eh, klær. Det eneste er jo at vi slapper jo inn litt mål, da. Så er det greit å få med seg de, kanskje. Men eh, Lars. Jeg ser jo på denne startoppstillingen vi har i dag. Vi gjør en endring fra sist borte mot KBK. Det er Kevin Gabran inn og Daniel Karlsbakk ut. Og For meg så lukter det 3-5-2. Jeg lagde til og med en liten video av dette til Vikingpodden sin Instagram. Men eh, hva tenker du når du eh, får se Viking gå ut i 4-3-3? Nei, som deg så tenkte jeg at Eller jeg lurer på om vi snakket om det i siste episode òg, at det, det nok ikke hadde vært så dumt å gå ut i en 3-5-2, og at det kanskje kunne være en sånn der Ja, Rosenborg som er i god form og har to eh, spisser i form, har sett mye bedre ut enn Viking i det siste. Men det var litt sånn tilbake til sånn som det var i Europa, når vi møtte antatt bedre lag, at vi la oss i en 3-5-2 med fokus på, på å forsvare oss. Um, så har jeg litt blanda følelser. For det at eh, på en måte så sånn Ja, du må satse på én formasjon, kanskje. At det, det, liksom det er enkelt for spillerne. Det har vært mye snakk om om det, fra særlig Espen Iversen, bl.a. i Felt O sin eh, gode podkast eh, sist, som folk kan høre. Så ja, tenkte, ja Forsiktig optimist, da, kan jeg vel si. Kan du bare ta det med en gang fra min side òg? Jeg er jo enig i at jeg syns at Viking må ha fokus på måten de skal spille på. Det trenger ikke nødvendigvis å være én måte, men nå syns jeg de har variert altfor mye. Så enig med Espen Iversen. Men samtidig tenker jeg vi kan godt ha et par-tre kort opp i ermet. Men når det begynner å bli syv-åtte forskjellige kort, og man er voldsomt taktisk, driver med taktikeri før kampene, så blir jeg òg skeptisk. Og Viking har jo absolutt beherska 3-5-2 bedre enn 4-3-3 de siste kampene. Jeg spurte jo også Batty om dette i intervju etter kampen, som finnes på sosiale medier. og han, Jeg spurte om ja, et eller annet om de hadde vurdert en sånn 3-5-2-tilnærming som de hadde mot Stoa og Sparta Braa. Da sa han liksom at ja, det var jo ekstrem lav blokk og sånne ting. Men jeg mener jo at det kan man fint gjøre mot Rosenborg som er i form, og vi spiller mot de på bortebane. Så jeg syns rett og slett denne inngangen var helt på trynet. Og riktignok så kommer kom vi veldig skjevt ut og slipper inn med en gang, men Nei, veldig skeptisk, altså. Ja, For det er jo ikke veldig kjekt eh, å se et lag ligge inn 3-5-2 og forsvare seg, og ja, fikk jo mye sånn rumenske f folk på sosiale medier som kalte Viking for antifotball, men samtidig Det er jo ikke spesielt kjekt å slippe inn mål etter ett minutt og, og tape 4-1. Så, altså, sånn Viking spiller nå De spiller rett og slett Ja, de, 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 har, de, de mangler så mye at, at de, må, de må prioritere det, det som er grunnmuren, og det er jo forsvarsspillet. Og så blir jeg litt skeptisk òg når jeg ser igjen at Bjørn Sol starter på venstre for... Ja, Bjørsol har i likhet med laget ikke vært i strålende form. Har klart seg greit på en måte i stopper i 3-5-2. Har, har klart seg greit som høyrebekk, men som venstrebekk, det er jo ikke der han hører hjemme. Nei, og det skal vi komme litt tilbake til Rolf Daniel Vikstøl. Hvor langt uh, unna en startplass er han? Uh, og jeg uh, vil jo også bare si det at ja, du ser at 3-5-2 er litt sånn og et lag, annet lag som går ut i 3-5-2 i dag, det er jo Rosenborg. Og jeg mener jo at dette er jo noe som trønderpublikum egentlig ikke vil se, eget lag i 3-5-2. Det er et 4-3-3-lag, og de er godt bortskjemt fra, fra gode år eh, på 90- og tidlig 2000-tall og sånn. Så hvis vi kunne heller frustrert Rosenborg i dag, og, og ligget med lav blokk sjøl, så tror jeg det kunne bredd seg en eh, ja, en frustrasjon blant publikum lokalt i Trondheim på stadion her. Og det utnytter vi jo på ingen måte, da, mener jeg, med den inngangen vi har til kampen i dag. Og, og dette mener jeg jo òg før vi ser, ser kampen, og når vi ser kampen, så ja. Det er jo klart når det smeller etter ett et minutt, liksom, så altså, da ryker jo den planen. Og det, det kan du si at det ville du forhåpentligvis ikke fått i en, en 3-5-2, men jeg må jo bare òg du sier at, at 3-5-2 er en sånn si defensiv antifotballformasjon. og det, det kan det jo være, og det er gjerne lettere å forsvare seg eller å ligge lavt i den formasjonen. Men samtidig, det er jo sånn Det handler jo om tilnærming om, og, og om innstilling og aggressivitet. For at, du kan selvfølgelig spille angrepsfotball i en 3-5-2, men um jeg ja, har... er er enig. Det det, det, bare at at Viking Viking har jo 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 ikke pleid å å gjøre og Og i i dag dag ser Rosenborg Rosenborg ut, eller Viking får Rosenborg til å se ut eller får til til se som som et veldig godt på på hjemmebane. Absolutt. Men vi vi kan jo gå til disse tingene som skjer gjennom kampen da, Lars. du var jo allerede inne på det, at vi slipper inn med en gang. Ja, det... det blir så dumt at Det, det er litt sånn jeg snakket om det sist, at en blir litt sånn motløs og tom og liksom tenker at den kampen er tapt. Jeg håper ikke spillerne gjør det, men når vi slipper inn det 1-0-målet, e så, så er det jo lett å tenke det. Um, det begynner med en, en feilpasning fra skuttet, så uh, Viking er på vei framover her, og Haugen ligger jo veldig høyt. Kabran, som er på vei framover, må snu og sklir, som for øvrig er uh, en gjenganger i dag. Det er med å skli. Så Da blir det jo veldig åpent på Rosenborg sin venstre side. Eh, og så er jo Sæter heldig, for det han, han bommer først. Og så Viljar har jo stilt seg i veien, men han er ute av balanse. Og, og han får ikke klarert ballen lenger enn i rett tilbake til Sæter, som setter han i mål på forsøk nummer to. Så, ja. Ja, du oppsummerer det bra der. og... Litt tur er det jo på det målet òg, for det første avslutningen fra Sæter er jo veldig dårlig, som du nevnte. Og så er det da Viljar som er helt i ubalanse, og klarerer han sånn at Sæter får en sjanse nummer to. Og den tar han godt vare på. Det får jo blæsta han inn fra veldig kort hold der, så Det er jo bare et ja. lite hakk over å bli truffa av ballen på Viljar. Altså Du ser, du, ja, altså det er liksom han, han står der og, og setter ut en fot omtrent, så Ja, ja jeg tenker, men, du mener at det er ikke så veldig dårlig av han det er liksom Han gjør det han kan? Ja, altså, med fasitene, det er jo dårlig. Men, men det jeg lurer på, er jo altså, skulle... Er det, er det ikke Brekalo som har seter først? Så Ja, Det er liksom en, Det er lett å peke på viljen der, fordi han gir ballen tilbake. men... Men et, en sånn ting som jeg er veldig opptatt av, at det er veldig sjeldent at et mål er én person sin feil. For å si det, det, er sånn. jeg helt, det er jeg helt enig med deg i. Og I dag så synes jeg at mye av det som Rosenborg får til, det får de til på kantene. Vi er faktisk ikke så verst i mange deler av spillet. Vi er ikke så verst med ballen i, i beina. Bare ved et par anledninger at det glipper litt der òg, og det ene straffer seg jo veldig. Men... Men vi er fryktelig dårlige og gir Rosenborg veldig mye rom på kantene. Og Det er jo en ting som må gå galt her på, på 1-0. Det er så åpent. Og det ja. Skal vi komme litt tilbake til òg, eh, når vi oppsummerer liksom, kampen sett under ett. Så vi kan jo gå kjapt videre, da. Eh, ja, Rosenborg er vel farligst i, i første omgang òg. Eh, de har jo et annullert mål. Og i tillegg så ja, chipper de etter hvert i stolpen. Um, og Ja, det 19. minutt kan vi bare ta en spesifikk situasjon, da. Uforståelig gult kort til uh, Nathan Skutte. Det, det, det er ikke en dårlig dømt kamp i dag i det hele tatt. Men uh, han blir tatt nakkegrep på og holdt, og uh, får gult kort for det. Det er, det er helt sånn bisarr situasjon å se på. Så Jeg tror det var derfor hun uh, tapte, faktisk. Ja. OK, vi kan jo se liksom. det sånn. Nei, eh? ja, ja, Det er bare litt rart Ja ja, det er jo merkelig, det er jo jeg, Først reagerte jeg på at han dømte fordel eh, dommeren. Og så, når, når ballen går ut av spill, Så går han tilbake i gult kort. Så tenkte jeg OK, kanskje jeg så feil, men når du ser reprisen, at det er jo Altså, det er jo én arm rundt hodet hans, og så, så detter han eh, skuttet pga. det. Og, og da detter jo han som holder rundt hodet, fordi hodet går ned, holdt jeg på å si. så Nei, ja, greit. Men Viking hadde ikke så mye. Men de hadde eh, holdt på å si, to situasjoner. da. Den ene etter tre minutter. Tripic som har eh, et hav av rom og springer, så bare sentrer han inn i så bare ballen inn til keeper. nesten Ser det ut som. Kan være en gå via en Rosenborg-spiller. Men det, det er litt sånn I den situasjonen vi er i nå, så må de der sitte. da. Du må utnytte sånne situasjoner bedre. Så det var veldig avslutte, i hvert fall. Avslutte, òg. De var vel et par ganger Slatko. Bare sånn helt merkelige valg. Ta ja. noen skudd, da. Sander Svendsen hadde skudd. Traff denne gangen mål, men uh, en grei redning fra Hansen. Ja, greit skudd uh, og god redning. Uh, det var i det 35. minutt, og så i det 36. minutt så har Rosenborg kanskje den største sjansen de har utenom uh, målene. Da er det Solbakken som blir uh, lurt uh, hele veien fra skal jeg skal si 30-40 meter fra Vikings mål og inn. Han er på etterskudd. Han har egentlig mulighet til å først, sikkert både ta ball og, og takle, og så kan du lage frispark og ta et gult kort, om så er nødvendig. Det blir veikt, og sånn syns jeg mange vikingspillere er om dagen. Klink litt mer til, der som Løkberg og Vikstøl, og det kan Solbakken òg gjøre. Der, nå blir det ikke mål, men de får jo chippa i stolpen. Eller, så... Østbøy, mot Varlinge, han gjør jo

Eh, I det 38. minutt Så sitter han eh, Ja, Viking har vært i angrep igjen. Haugen bryter, men får ikke ballen. Brekalo prøver å bryte foran ganske høyt i banen. Og Da er det jo en motorvei for eh, Kasper Tengstedt, som har bra med fart. Og så blir det én mot én, da, med Viljar Vevatnet. Og jeg eh, syns Viljar er en sånn spiller som Ofte får han eh, si, enten ufortjent mye kritikk eller for lite ros for det han gjør. Men her så åpner han jo opp på innsida av seg og blir altfor lett eh, passert av Tengstedt. Så um, te te han er jo en avslutter som, som tar en sånn sjanse med begge hender og takker og bukker. Så, så der, eh, der vil jeg eh, Ja, det føler han nok sjøl òg at han kunne gjort noe annerledes. Ja, det er litt sånn rookie mistake, som du sier. Du skal lede dem ut, sånn at de får dårligere vinkel, og det skjer ikke. Og så vil jeg også bare si her hvor er returløpen her, for det nok en gang så er det så åpent. og eh, Han kommer jo på viking sin høyre side, og det er bare vilja mellom han og målet. Det kommer jo ingen i sikring heller tidsnok, så der er det ikke nok folk som spurte hjem. Jeg synes vi har litt indre løpere som er litt sånn gode med ball i beina og ikke ikke bånd, pinne, hjem eh, ved de anledningene det trengs i dag. Og det er jo da eh, inntilløperne i dag er Torsteinbø og Skutte. Ja, Torsteinbø hadde nok ikke rukket den samme kommunen hadde spurt. da. Men, eh, men ja, jeg er enig. Samtidig, det er en brekalo som selger seg der, som, eh, som gjør at den situasjonen oppstår såpass eh, lett. Hvis han hadde truffet, så hadde vi de hylla den, men nå blir det jo bom, og da, da blir det veldig åpent bak, så Og så sier du at det er jo Brekalos som selger seg, men det er jo ikke Herman Haugen eller Kevin Kabran, som òg er på, på høyresiden der. Og riktignok, ja, Kevin spiller framover i banen, men det sier jo litt om den risikoen som Viking virker å være villig til å ta. Og ja, kanskje tar de mer risiko fordi at de har kommet bak bomben. For meg så blir det Det skjer om igjen og om igjen og om igjen at man, er, man seg da. Så det, det tror jeg de vil se på video og ikke være spesielt fornøyd med. Ja, for Det kommer jo et, et, et forsøk på et angrep, og så står Viking høyt og presser. Så, så Herman Haugen ligger ganske høyt i presset. Og, og ja, Det, ble, det, ble jo, det går jo ikke så godt. Ja, Dessverre tynn suppe også for Herman Haugen i dag. Han sleit veldig. var jo ofte da Langt vekk egentlig når Rosenborg kontra og og sliter med ball i beina, og Det er trangt når Rosenborg ligger som de ligger i sin, i sin 3-5-2. Og Haugen òg sleit i dag. Så blir det pause, da. Lars, og Viking gjør jo da grep. Vi får jo den 3-5-2 som vi har, hadde håpet på fra, fra start, og Herman Haugen bytter side. Og så går Kevin Kabran eh, ned på høyre vingbekk. Så Bjørsol blir trukket inn da. Ja, det, det, er jo, det funker jo veldig bra, et par minutt. Det gjør det. Et par minutt. Og ja, da er det vel svakt av Bjørsol. Det er han har vel egentlig kontroll, og så Ja, så har han ikke kontroll likevel? Ja, ja altså Det er jo et, et veldig optimistisk innlegg fra Herman Haugen som blir blokkert. Det starter jo der igjen Haugen som mister ball. Strengt å ta han for det, men, men jeg syns det er litt sånn halvhjerta å prøve et innlegg der. Eh, så da står jo òg Viking igjen høgt, og eh, Brekalo igjen. Satser og prøver å bryte foran, og bommer. Og så er det Ole Sæter får jo en fot på den ballen som gjør at Bjørsol bommer. Sånn, så Løven fra Singsaker, som han heter, eller kalles, som eh, er aggressive og ofrer seg. Og får en fotball, som gjør at Bjørn Sol sitt spark sender da, Det er vel Tenkstedt igjen, er det ikke det? Gjennom Ja, mm, det er Tenkstedt som scorer, ja. Så ja. ja. Nei, det er jo Det er åpent, ja, når det når det blir den involveringen det blir for Bjørsol, så er det bra satt av Tengstedt, og Så tar det hele tre minutter før det er nytt mål igjen. da, Denne gangen Ole Sæter. Ja, han får jo bare gå og gå. Det er en duell med Torsteinbø. Han bommer. Så altså står han litt på halvdistanse, så får Sæter gå fra 40-50 meter nesten fra midtbanen nesten til 16 meter, og bare skyte. Altfor passivt av, um, av både Torstein Bø og Brekalo. Absolutt. Og, ja, det er bare en mann i blokk, Brekalo. Sant? det er mann med uh, Mellom Olesæter og målet. Og han klarer å, å skyte Hva blir det? Gjennom eller forbi Brekalo i nærmeste hjørne. Og her er nå en, Så... en liten sånn kanskje se på Det går an kanskje å se på Haugen sin posisjonering for det at han ligger høyt, og Da ligger brett, og og har har en mann som gjør at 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 ikke ikke kan kan gå inn og sikre sånn sånn Brekalo trygt kan støte men men det det jeg ikke sett nok til å liksom si at sånn var det. Men, ja mm. så, ja så da blir det jo tatt grep da, rett etter dette. Vi gjør et trippelbytte. Rolf Daniel Vikstøl kommer inn. Det gjør òg Daniel Karlsbakk og Kristoffer Løkberg. Uh, og etter dette så ser det jo bedre ut for Viking. Kanskje ta Rosenborg foten av gasspedalen. Kanskje. Men jeg vil jo også Nei, men altså, du kan jo s s om, om Rosenborg slakker, eller om Viking faktisk òg klarer å ta litt mer initiativ, det er jo vanskelig å, å bedømme, da. Men jeg vil jo si at vi lykkes med dette trippelbyttet. Og spesielt Rolf Daniel Vikstøl tar tak og gir litt juling. Og jeg syns jo han er, han er rett og slett god. Han kan vi trekke fram som god synes jeg, i dag, og han blir jo òg banens beste, eller Vikings beste. Var han god, eller var han minst dårlig? Nei, han var god, syns jeg. Ja, OK. Han gir juling, og ja, vi kan jo snakke litt mer om det når vi kommer til børs, hvorfor han blir best, og jeg skal framsnakke han veldig. Men jeg syns òg at det funker bra med, med Karlsbakk. Altså, han har jo sett ut litt som han har gjort de siste kampene, at det ikke blir så mye tellende resultat. Men han får i hvert fall noen avslutninger, og han er litt mer uh, fysisk og tilstedeværende enn Sander Svendsen på midtspissplassen. Men vi uh, har diskutert det før, men uh, Karlsbakk og Traoré begge to best som innbyttere. Ja, det er sant. Det blir litt sånn jeg vet ikke om de er nervøse eller har høye skuldre hvis de starter. eller hva det er, Men, men jeg syns vi ser det gang på gang, at de, når de kommer inn, så ser de mye bedre ut enn når de starter kampen. Godt poeng med det, vel, og rett og slett litt sånn fysisk i det, da, at man har mer energi enn motstanderne når man får komme ut hvilt fra benken og, og spille. Så ja. Um. Kan du bare ta, Vi har jo bedt om innspill til denne episoden på Twitter. Lars, Vi skal ta en rekke av de, og vi kan jo bare ta én med en gang. Som Lars Harestad Edland kommenterer at han heller vil se Paulsen enn Vikstøl. Litt for å komme Eller få de unge i gang, kanskje. Hva, hva tenker du om dette? Ja, Var det for Vikstøl eller Vevatnet? Nei, stemmer det. Bare for Vevatnet, ja. ja. Han påpeker at Vevatn spiller dårlig, og hvor dårlig må han spille for at eh, Paulsen skal få komme inn? Jeg vet ikke, jeg, skal du hive innpå eh, Paulsen i borte mot, eh, bort mot Rosenborg på Lerkendal? Det, det er jo en, holdt på en voksen oppgave. Det er jo lettere å, å gjøre det kanskje når en Enten når en ligger godt an å lede, sånn som Rosenborg i dag, hiver innpå en debutant.

hvis han blir den neste Henrik Heggheim, så vil han bruke litt mer tid på det. Så helt eh, fint å stå med Viljar Vedvatnet. Og viktig for laget å ha mer erfarne folk på banen akkurat i denne kampen. Jeg var jo litt inne på det tidligere med at Viljar ofte får enten ufortjent mye kritikk eller for lite skryt. I dag så får han litt eh, berettiga kritikk, men nå fremover så får vi jo òg inn, inn et prospekt, Eller et prosjekt, eller hva, hva, de, hva de kaller det, i Diop de som ble klar på deadline day. Som på en måte redda kvelden litt for, for Viking-supporterne. Så um, Ja. Jeg vet ikke. Det, det, blir, nok, det blir nok mer Diop enn Paulsen, tror jeg, i år. Så får vi se. Mulig han går det, på lån, Paulsen. Det kan nok fortsette. Det kommer kommer jo flere muligheter, er klart at nå, er jo, nå er vi kommet et stykke ut i også, så det kan jo være at neste sesong at det er mer rom i, den, i de tidlige rundene i cupen f.eks. til den type spillere. Mm. Men uh, i det nei, 89. minutt så er jo jeg veldig glad for at vi har Viljar på banen fremdeles. Ja, han startet et godt angrep der, Viljar? Han setter fart og springer forbi fire-fem mann og spiller frem til tre år er. Så vi er riktignok litt heldige for fordi vi mister ballen to ganger før, eh, før de får spilt Traoré fri. Så er det godt gjort av Traoré som skyter han i, i mål. Absolutt, det er veldig bra. Han eh, gjør vel en, en slags finte der, eller uh, venter skuddet sitt akkurat lenge nok. Trauré. Veldig bra. Og, og da ville han blitt med helt fram og gått på et løp og, og skapt litt ubalanse i, i Rosenborg. Noe som... Savna litt eh, ellers. Mm. så godt innhopp av mai, og så hoppa vi jo for så vidt over at Edvin Austbø òg kom inn igjen. Det var litt vanskelig kamp òg for Edvin Austbø. Helt greit innhopp, og det samme av Kristoffer eh, Løkberg. Greit innhopp. Ja, skal vi da gå til børset? Vi var allerede litt inne på dette med Rolf Daniel Vikstøl. Du mener han er minst eh, dårlig, synes du det? <hå> syns du han ikke, rett og slett ikke er så god? Jeg syns ingen på Viking er spesielt god i dag. Han kom jo inn Hva var stillingen han kom inn 4-0? 3-0? 4-0, ja. 4-0, Han er ikke på banen når det slippes inn noen mål? Nei, og, og det har jo sant, Altså Det er jo litt annerledes når Viking ligger under 4-0, eller om de ligger under 2-0. Kampen er på mange måter over. Så ja, altså Det er jo Vikstøl som så vi kjenner han det er liksom solid og, og trygt. Men jeg tror La oss si du hadde bytta Brekalo Ja, kanskje han ikke hadde brutt foran, da, sånn som Brekalo gjorde, men, men i de løpsduellene For det er jo Altså, det er jo de tre, i hvert fall da, målene, er jo sånn De løper i bakgrunnen. Så, så ja, er ikke men, der Viksol har sin styrke, da. Men det er jo ikke uh, fair å sammenligne Vikstøl med situasjoner han aldri kommer opp i. Nei, han er nei. Rå men... på hodet og vinner mye på hodet. Står riktig plassert, får blokkerte innlegg. Gjør ingen feil. De slipper ikke inn noen mål. Og jeg mener jo at han er bedre enn Vevatnet og Bjørsol når han er på banen. Så ja, jeg, jeg synes jo at vi... Får er... vel òg BB i dag. Ja, han får, får BB, men um, du bare var litt inne på at han var minst uh, dårlig. og Det synes jeg er det tror Jeg jeg mistenker at du er litt farga av Viking som lag sin prestasjon, som aldeles ikke er god. Men det er bedre fra de, de tre buttene, og Vikstøl er, er god når han kommer inn. Og så slipper, slipper ikke inn noen mål. Og Han får jo da en firer på Vikingpodden sin børs, og det synes jeg er vel strengt. Ja, kanskje. Men poenget mitt var bare at, at det er lettere å komme inn som en forsvarsspiller når laget allerede ligger under 4-0. På en måte. Ja, jeg vet ikke om jeg er enig i det premisset heller, altså. Nei vel. Det, kampen er jo satt i et elendig spor. Ja, ja, men Skal du komme inn og være med å snu det? Men ja, Det kan være litt to, det er litt to og, sider av det, kanskje. Og Rosenborg tar jo òg ut eh, de to gode spissene sine etter hvert. Ja, jeg husker ikke hvilket minutt ja. de kom med eh, de buttene, men eh, Men det er litt sånn Setter ut de 67. og tenkter i det 80. Ene. Så klart det, det har noe å si. At han spiller bare 14 minutter med, med seter. Men, men jeg synes det er det... litt sånn hypotetisk noe av det at liksom, ja, han ja, på... spiller mot andre spillere og sånn. Han spiller jo bra. Ja, det er greit. Han, jeg ser, uten at det skal telle, at han får en fire år på VG. Så kan det være han fikk en femår på Aftenbladet, jeg husker ikke. Men eh, fire eller fem. Kanskje han skulle fått fem. men... Eh, det er en dårlig kamp av laget i dag, så det er kanskje det som du er inne på, at han blir tråkket pga. det. Ja, det, det kan det jo fort være. Men uansett, vi er ikke helt ofte på han Det er vi jo ikke på karakterfronten. Ja, ellers så synes jeg at, som jeg spurte òg godeste treneren, Beate Lund Åsheim, om, om at Slatko virker ikke å ha så mye defensivt ansvar, særlig i første omgang. Veldig fritatt, det virker det som, og det gjør jo at Vikings sin venstreside er vidåpen. Så kan jo være han bare gjør det han har blitt fortalt, men jeg syns ikke han har noe god kamp heller. Vi er jo òg på børsen veldig ute, eller veldig tydelige på at det er en dårlig kamp av forsvaret. Men jeg mener jo at det er strukturen til Viking i dag som er hovedproblemet, faktisk. Klart at På disse målene så er det jo veldig dårlige dårlig individuelle prestasjoner eh, som fører til, til målene. Men samtidig er strukturen på disse tidspunktene og i kampen som jeg allerede har vært inne på, veldig dårlig. Jeg synes det er veldig utydelige roller for de, Kall det de bakkant-indre-løper, trekanten. Da, du har tre spillere på hver side. Og i de gode periodene for Viking, der de har spilt i 4-3-3, så syns jeg dette fungerer veldig bra. Man har gjerne en kant som kan være helt ned på Viking 16-meter, om det er nødvendig for å forsvare. Og Da syns jeg kantene blir stående altfor høyt. Indreløperne er jo òg relativt nye i de posisjonene, får vi si. Torstein Bø er jo da tilbake fra langtidsskade og helt ny, og er er ny, god med ballen i beina, men når vi må forsvare her, så er det ganske krise, sånn som jeg jeg ser det, det. vet ikke om du er enig i det. jo på, på en måte så så, så så er er det det, det jo jo, og og altså, altså, i kampen i kampen dag da, når du tidlig, må de tre siste målene kommer jo på enten brudd eller individuelle feil fra flere. Eller svake, ikke feil kanskje, men svake vurderinger, eller sånn. Så eh, Her er jo Altså, hvis Viking hadde låget lavt på 2-0, så hadde vi vært ganske oppgitt over det òg. Altså en må, en må jo på en måte satse litt. Så straffer det seg veldig i dag. og, og ja, det spiller jeg selvfølgelig inn det du sier med strukturen og, og hvordan en skal ligge og, og sånn, men um, Det er litt sånn du, ja, jeg, er om du... enig. jeg er enig. Nei. Men jeg tenker også, det er naturlig òg at man tar økende risiko utover i kampen, ikke sant? Og jeg, For meg så ser det ut som Viking spiller med så stor risiko allerede fra i alle fall etter det første målet. Um, så jeg, jeg stusser veldig på det, og jeg, jeg tror ikke at de har klart å spille inn de nye spillerne i den formasjonen sånn som de ønsker. Hvis, hvis det er sånn som sånn de ønsker å stå, så blir jeg veldig overraska. Mm. Ja, og og slapp henne, som sagt, virker jo å være fritatt for dette ansvaret. og det, Jeg klarer ikke å forstå det. Jeg, han må Hva sa Betian? Sa vel at det ikke var tilfellet? Ja, han ville ikke si noe om enkeltspillere og sånne ting. Nå, jeg har hørt gjennom det intervjuet en gang etter jeg gjorde det. Jeg husker jo litt dårlig sjøl. Så ja. Vi får, får lytta til det òg, og det kan jo lytterne sjøl gjøre, høre hva Batty sier. Men, men det er litt sånn Batty Nei, Zlatko minner meg litt om sånn Cristiano Ronaldo i dag. Um, og litt, i hvert fall når det gjelder den kritikken som han har fått. Fordi det er Man er nødt til å ta dette ansvaret. Jeg klarer ikke å forstå det. Jeg virker å være fritatt for ansvar i mye av pressspillet. Ja. Men, ja. men sånn for å konkludere det, så jeg, jeg er jeg egentlig litt når jeg tenker meg om, enig i deg at ja, han tok høy risiko, og når han spiller med Herman Haugen på Bech, så, så på en måte tror jeg at det er ikke er noen vei utenom, for det, det ligger så naturlig for han å sp springe opp der på den uh, kanten. Um, så, ja, Du mener at Haugen er en sånn spiller som tar mye risiko, eller vil ja, fram? Ja, vi snakket litt om det sist, og Torjer uh, kalte han vel for uh, uh, hva det var Hothead, var det det? eller noe sånt? Sånn. Ja. Men da er det jo desto um, viktigere at Kevin Kabran og Slatko Tripic er bevisst på dette, og er bevisst på sitt defensive ansvar, òg med en mann som skutte, som er helt ny inn. Så på dette, altså. Ja, nei, det For å si det sånn. Jeg, det, jeg er glad at jeg eh, ikke skal være Ikke er ansvarlig for dette Vikinglaget nå. Eh, for det, det, det har trenerne en jobb å gjøre. og Han var vel inne på det i intervjuet òg, at han eh, syns det er veldig fint å få en, en, en hel uka nå på treningsfeltet. Eller om det var AFB-bladet han sa det til, det vet jeg ikke. Men men det trenger de nå, for her må det virkelig jobbes. Absolutt. Bare noen korte oppsummeringspunkter fra meg, da. Dette er jo ikke kampen for Sander Svendsen heller. Det blir i alle fall ikke det. Han eh, blir litt veik, det var jeg kanskje allerede inne på. Vi tar mye risiko, som sagt, mot RBK, og det stusser jeg veldig på. Særlig med den formen Viking har hatt, og den formen Rosenborg har hatt. Eh, vi sliter med å forsvare oss i 4-3-3. Så kan vi gå tilbake og se på hvordan vi har gjort det før. Eh, vi har gjort det bra før. Og vi gjør RBK gode. Som jeg var inne på, lar vi dem forbli et kontringslag i dag. Og det utnytter de veldig. Og ja, Spesielt da kantene, der er det mye rom. Så det er sånn som jeg oppsummerer kampen. Jeg vet ikke om du vil legge til noe der? Lars, La før vi går til de spørsmålene vi skal svare på fra Twitter. Jo, jeg er stort sett enig, men ja Det at vi lar Rosenborg få bli et kontringslag jeg mener at det har litt med hvordan kampen blir. At de, de er fornøyd og trygge. Og ja. Så er det den der Du er jo veldig glad i det der å eh, ha sånn kost-nytte-analyse, er det det, det heter? <går> ja, jeg vet ikke om det. Jeg er sikkert glad i det òg. Ja, at eh, liksom Her Ja her, Hva risiko tar en? Under en må på en måte prøve, og så straffer det seg veldig. Så ja, Viking eh, har en vei å gå. Absolutt. og klart Jo jo lengre tid ute i kampen, det er jo mer risiko må man jo ta. Men, men her reagerer jeg allerede etter det første målet, da. Ja, første spørsmål er om fottøy og spillere som sklir. Stian D. Salvesen har spørsmål der. Lars, hva syns du om spillere som sklir? En uting. Slutt med det. Det, det må de ta ut fra kamplanen sin, Viking, altså. Ja, eventuelt spøk til side, så må de ha ordentlig fottøy. Vi reagerte på det samme i dag, ja. så blir det jo kritisk også, vet i i hvert fall en anledning anledning vel? Jeg ja, Jeg jeg nevnte det jo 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 det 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 første målet, der Cabran sklir på vei frem og åpner opp eh, en motorvei bak seg. hørte ja, at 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 var litt litt eh, utfordringer med reisen i dag, de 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 kom litt sent frem. Men Men kan være de hadde det så travelt tok feil, eh, feil under skoene, ikke. ikke ikke skal skje. skje. må må å ordne opp i det. Enig med hvis han sa Salvesen at en måtte ha ordentlig fottøy, så er jeg helt enig. Ja, jeg tror bare han stilte spørsmålet hva som skjer, og det er litt, litt rart. Han sier det òg gjelder på eget kunstgress. Eh, ja. Sander Meinik Bakke spør.: Er det greit å gå på byen, sjøl om man ikke skal spille, når vi sliter så hardt som vi gjør nå? Um. Ja, Her vil jeg jo liksom referere litt til det som Løkberg sa litt mot slutten av intervjuet du gjorde med ham, at det, det er jo viktig å holde humøret oppe i, i gruppa. Fordi det har sånn for det det gått dårlig med Viking, så skal ikke spillerne få lov til å ha det kjekt. Det er jo mennesker, eh, de òg. Men hvis det er sånn at det blir ei greie som eh, Som en sånn gjentagende ting. Når en er fotballspiller i Viking, så vet du at hvis du går på byen, så blir du gjenkjent, og, og da begynner folk å snakke. Det er vel derfor dette kommer, for det har vært litt rykter ute, ute å gå. Um, så det liksom Hvis en spiller får beskjed at du skal ikke være med til, til Trondheim, du blir ikke med i troppen, enten om det er skade eller om det er personlige årsaker, som um, var tilfellet med Tangen i dag, eller Ja, uansett. Hvorfor skal ikke han få lov til å, å si, gå ut og ha det kjekt? Eh, problemet oppstår jo hvis du eh, blir sett langt ut på morgenkvisten eh, og ikke kan gjøre rede for deg sjøl. Eh, vi hadde jo nå en, en forsvarsspiller for noen år siden. som Jørgen Horn havna jo på Glettcella. Da er det klart, da er det jo et problem. Men eh, mm. alt med måte altså er noe som det Ja, det er jo ikke svart-hvitt, de tingene der, så og Her er det mye spekulasjoner og lite som en faktisk vet. Ja, Vi kjenner ikke noe hendelsesforløp, og ingen vil jo, ingen vi stoler på vil dele det. Nei, ja, Det er kanskje greit. Um, ja. ja. Ja, Vi kan ta neste spørsmål. Da. Trond Eltervåg spør.: Har trenerne mistet garderoben? Um, det tror ikke jeg. Tror du? Ja, kanskje vi må få treneren inn og spørre dem sjøl hva, de, hva de tror. Og kanskje vi må få garderoben inn og spørre. Her, altså her kan jo sitte og tro og mene mye, men, men det er jo nå en sånn test da, på hvor dette laget står. Og de har snakket mye om kulturen. og ja, Det er jo først nå enn det kom en sånn ordentlig test på, på hva, hva de er lagd av, både spillere og trenere. Så hvis hun begynner å skrike på, på trenerne nå, så vil jeg si at det er litt tidlig. Um, hvis vi er her om ett år og i samme sumpa, så, så er det kanskje mer betimelig å stille det spørsmålet. Ja, enig. Jeg håper bare at trenerne, De er jo taktikere og liker å ta grep, og mye av det har fungert. Og i motgang så er det kanskje viktig å bare Bygge litt identitet, sånn som eh, nevnte Iversen i, eh, i Rogalands Avis har vært inne på. Eh, la spillerne ha det at det er tydelig for de hvordan de skal spille fotball. Eh, og eh, ja, Kanskje det vil være med å snu, og da blir det òg sånn at spillerne får tiltro til trenerne. Men det tror jeg de har allerede. Ja, så, det tror jeg òg. Ja. Bare en, en liten sånn innsmett på det forrige ja, spørsmålet om, om det å gå på byen. Jeg vil jo si at Hvis det er sånn at hele laget tar en fest på stadion, så kan vi snakkes igjen? Ja, det har skjedd med andre lag. Det lover en fest på stadion òg, men det må bare være avklart med de som bestemmer i Viking. Så, ja, det skjedde vel litt uh, kjipe ting òg på den festen. Men trenger ikke snakke mer om det. Ja, det var et helt annet lag, som heter Brann. Som noe ja Christian Holte spør, hva er det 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 som som gjør at at laget svinger så voldsomt i i prestasjonene? Og og vil jeg Jeg prøve å å svare på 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 først. Jeg mener at de har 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 nå 352 352 352, inn mot Europa, og har gjort det bra. da, i betydningen en forsvarsorientert det har gått på bekostning av å terpe på det som jeg har vært gode på før, nemlig 433, og Det har også, hadde det òg vært behov for. fordi at vi har fått Gode angrepsspillere har gått ut som kjenner 4-3-3 godt. Og da, når de forsvinner ut, om vårt fokus er på, på 3-5-2, så er det rett og slett sånn at det er kanskje det vi er gode på. Vi har blitt bedre på å forsvare oss, og vi har ikke de beste, den beste spissen i Eliteserien lenger som òg er en, en viktig faktor inn der. Ja, ha, jeg har òg en kommentar kjapp kommentar til det. Og litt enig med det er vel Dagi Dreyer, tror jeg, som, som svarer eh, at Hæ, svinge i prestasjonene? Det er jo veldig stabilt. Eh, og hvis en ser på formen til Viking, så går det ikke sånn at det går veldig opp og ned. Det har jo gått eh, ganske nedover eh, lenge. Så Nå sitter vi med andre kamp på rad og er drittskuffa, liksom. Altså, sånn, det, det er jo ingen det, For min del så er det, veldig lite positivt å hente ut, så så er det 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 vel kanskje at at har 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 gått eh, enda verre enn tidligere. Men det jeg... svinger jo i i den at vi har, eh, vært spesielt eh, ja, litt avhengig av hvordan du ser det, og så har du ser og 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 gode gode kamper i Europa mot, eh, mot gode lag, og da tenker God, da. jeg på Sparta bra, og for all del en fin hjemmeseier også mot Sligo, men det er et litt annet nivå. Så Sånn ja. sett så må jeg si meg enig med Christian Holte, at det har svingt. Og, og altså, Bare foresatt for, for ei uke siden, så altså, det svingte jo litt i den Vålerengen-kampen òg. Altså ja, det var tidvis ja. kjempedårlig og tidvis bra, så kanskje det er det han mener. Mm. Spørsmål fra Asle Kvinnesland. Det skal du få svare på, Lars. Kan Viking hente hjem spillere på utlån, siden de fleste av dem som får spille uke etter uke, tydeligvis har gitt opp denne sesongen? Hvorfor ikke gi de unge lovende spilletid i Eliteserien i, i stedet? Hadde Kvie Egeskog eller Sødal prestert så mye verre enn de som er der? Det er jo et ja-nei-spørsmål som det ikke er et ja-nei-svar på. Ehm, først ja, det, det går an å hente de unge spillerne hjem fra utlån. Det har vi jo sett eksempler på før, med Herman Haugen og Sebastian Sebulonsen i fjor, med den spesielle ordningen som er i norsk fotball, som er veldig positiv. Eh, litt på det med at han ser at de som spiller, ser ut til å ha gitt opp. Eh, det tror jeg ikke de har, det å sånn, referere av og til til den episoden med Vidar Nisja, som eh, ligger fortsatt ute en veldig bra episode, spør du meg, der han snakker om at de gangene det ser ut som om, eh, altså som om spillerne har gitt opp eller ikke springer for laget, så er det jo som regel fordi de ikke vet hva de skal gjøre. Eh, som passer veldig godt med det vi har snakket litt om før, med at en må eh, En må ha definerte roller og, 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 og liksom en, en klar måte å spille fotball på. Da. Så, eh, så bare litt sånn for å ta de stakkars eh, mørkeblå litt i forsvar. Jeg er enig at det ikke har sett bra ut. Men ja. poenget kanskje med spørsmålet hvorfor ikke gi de unge og lovende spilletid i Eliteserien i stedet Så tror jeg at det er veldig fint at de får tillit på et nivå som er litt lavere enn Eliteserien, og at de får en del positive opplevelser der. For her å liksom komme inn i et lag som ikke fungerer, kan jo òg bare være litt liksom sånn negative opplevelser som ikke fører noe godt med seg. Enig, og og jeg jeg vil også bare si en god grunn for for ikke ikke å å å å gi de unge til de de unge unge spille i i det er er fordi vi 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 kan rykke ned. Vi må fortsatt ta ta poeng, og da mener jeg at at skal skal den typen risiko, da, som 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 både er, selvfølgelig å starte med har har mindre erfaring, men også at man man prøve å spille inn et, i enda større grad et nytt lag, da, hvis man henter tilbake flere unge som har få eller ingen minutter tilba på banen uh, viking-pål. Uh, denne sesongen, og bare for å ta, Nå er jeg, jeg, jeg litt sånn at jeg kanskje hva heter det? Eh, hammer the point home, eller et eller annet. Men jeg tenker på dette med Som du sier fra Vidar Nischa-episoden og sånn, Nisjeepisoden, at spillere kanskje ikke alltid vet hva de skal gjøre. og Da er det jo viktig å, å gi dem den forutsigbarheten. for Hvis man alltid lurer på ok, hvilken formasjon skal vi spille i dag, hvor skal jeg spille i denne formasjonen? Og hva blir min rolle, i min posisjon, i denne formasjonen? Sånn, det, det er tre mulige variabler der. hva er det? Nå er det han som spiller på siden av meg igjen. Ja, ikke sant? Ja. Mm. Kom sånn, til nye på, folk. Litt ja. på spissen, men ja. Det er òg viktig å huske på at vi har en Sondre Auklend som er på vei tilbake. Han er nok klar etter landslagspausen igjen, håper vi. Uh, og at vi har en Stensnes som kanskje kan spille litt fotball i år, og det kommer en ny mann inn. Så det er litt sånn Troppen er ganske stor, egentlig. Så som sagt tror jeg det er bedre at de får mer minutter på et passende nivå enn at de, de skal komme inn og <laughs> se redde Viking fra nedrykk. Det hørtes veldig dramatisk ut å si at de skal redde Viking fra nedrykk, for så gale tror jeg ikke det er og blir. Nei. Ta neste spørsmål, og Jeg svarer på det først først. Det er Magnus på Twitter som lurer på hva gjør vi nå, og Jeg kan si hva jeg synes at Viking skal gjøre nå. Nå skal de trene en hel uke. Eh, kanskje det er litt eh, fri først, faktisk. og Det tror jeg heller ikke er så dumt. Men de skal trene fram mot HamKam borte den 11.9. Da skal Viking terpe på hvordan de skal spille mot HamKam. Hva er plan A? Hvordan går vi ut der? De vet hva som møter de. Det kommer ikke til å være noen overraskelse. Og Så skal de eh, terpe den måten å spille på, og så skal de ha én eh, plan B. Eh, hvis det ikke funker, hvis vi kommer unna, da gjør vi dette. Og Det får være nok. Men er det litt sånn at Viking nå er der at en må tenke at alle lag er bedre enn seg og Gå ut i en defensiv eh, formasjon og satse på kontringer hver kamp framover? Jeg mener ikke det. Jeg mener at eh, altså jeg føler de har snubla i dette når, helt siden de begynte å, å bli eh, dårlige etter var det Strømsgodset hjemme, som var en god kamp der det ble uavgjort. Men da har vi spilt 3-5-2 mot antatt dårligere lag. Veldig, veldig rart, og det har ikke fungert. Og så har vi noen ganger, sånn som i dag, da, prøvd 4-3-3 mot lag som vi vet er gode, og som er i form. Veldig rart. Vi, jo, Morten Jensen har innrømt det. liksom, Vi klarer ikke heller vårt eget angrepsfeil på en god måte i 3-5-2. Men vi kan jo forsvare oss bra, og vi kan skåre noen mål, da. Så jeg Nei, vet du hva, jeg skal, skal ikke svare kategorisk på det, det det hvordan hvordan vi skal skal angripe -kamp kampen eh, formasjonsmessig. Men de får i hvert fall bli enige med seg selv om hvordan det skal se ut, og gjøre tydelig for spillerne. Mm. Enig. Hva tenker du formasjonsmessig der, Lars? Jeg håpet du ikke skulle spørre. <laughs> <laughs> um, nei På en måte så vil jeg jo bare se denne fire-tre-tre. Som du er inne på, jeg har ikke sett sprudlende uoffensivt i den 3-5-2-en. Det har jo som regel vært for å forsvare seg og ja, eh, kanskje slumpe til med å skåre et mål. Eh, tidvis, i kampene mot Sparta og mot Støya hjemme, så klarte de nå faktisk å spille ganske bra fotball i 3-5-2. Altså, det så lovende ut. og de... Tidligere så, styr, så styrte de jo kampen. og Jeg skal ikke si de kjørte over de, men, men tidligere så det faktisk ganske bra ut. Så da var jeg litt optimistisk. Men det har jeg ikke sett siden. Så kanskje jeg håper på at det blir en 4-3-3. At det de går for framover, at de heller kan Sånn som for eksempel Moldekampen i fjor, som var en sånn viktig skal ikke si Det var et vendepunkt, men det var et viktig, sånn der, et viktig punkt i sesongen da, der de havna under. Starta i 4-3-3. Brekalo kom inn og de la om til 3-5-2. Alle bare Her vi ligger unna, så legger vi det litt sånn defensivt om. Men da kom de jo tilbake og snudde det. Um, så Enig med deg. I min mening har en 4-3-3 som en grunnbase som du skal jobbe sykt godt inn. Eh, alle skal vite hvor de skal gå, og når de skal gå. Og så At eh, de har en sånn mu, en, en klar plan B òg eh, Den har de vel egentlig, i og med at de har spilt en formasjon så mye. Så, ja, men det er jo, jeg er enig med deg, men det er jo, det er jo bare disse tingene de må passe seg for. Da, for det at de, har, ja, de har jo av og til droppa med to dype, sånn at du spiller en 4-2-3-1 i forsvar. og Det er mange variabler her. Og, og det har jeg bare sett én gang. At har gjort. Ja, men det har skjedd nylig. Ja. Og det, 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 er ikke alltid, det er ikke alltid tiden for å finne på noe nytt. Nei, men De sa vel litt på at det ikke var, var intensjonen, men det kan de si uansett. Ja. Så, og, så er det det som òg er også en ting, da. I år så har veldig mange lag funnet ut at eh, eller 5-3-2 fungerer veldig godt i en -3 -3. for dette, Da får du et veldig overtall inne i midten eh, mot, mot angrepet, og du har liksom bekkene som, som ligger på kantene. så det, det har liksom vikinger sjøl benytta seg av det mot Bodø-Glimt. Eh, så ja. <laughs> så kanskje ja, jeg sier imot meg sjøl at det... Få prøve å oppsummere at, litt, da. Hva sier du? Jeg, kanskje jeg sier imot meg sjøl at jeg ikke håper på en 4-3-3, men nei, jeg vet ikke. Jeg kan prøve å oppsummere litt. da. Viking er jo ikke en god 4-3-3-form. Det gjør jo at det er vanskelig å anbefale den formasjonen. I kamper der vi må forvente og forsvare oss som vi forventer i dag, altså mot Rosenborg, når vi skal møte Bodø-Glimt, ja da er det 3-5-2 som bør gjelde. Og så er det litt vanskeligere mot HamKam, men der bør vi jo uansett ha gode nok ballspillere. og Det har vi fortsatt i laget til å klare å holde på ballen, sånn at det bør ha mindre å si. Mot de, eh, mot de dårlige lagene. Og Når vi var dårlige i 3-5-2 mot svakere lag, så var det jo òg med våre beste angrepsspillere fortsatt i klubben. Eh, spesielt da Veton Berisha, men òg Sebastian Sebulonsen, som har forsvunnet ut. Sånn at, da gikk vi vekk fra et system som hadde fungert godt med de spillerne. Sånn at, nå Hvis vi prøver å spille inn 4-3-3 igjen mot HamKam, så er det ikke sikkert at ja, det sitter som, som ei kule. Og vi mangler jo litt eh, krutt på topp etter at Veton forsvant ut. Så Usikkert hva som vil fungere best, men vi bør uansett evne å holde ballen i laget i mye større grad enn det vi klarte mot Rosenborg i dag, og på den måten spille oss gjennom. Så ja, godt at trenerne velger å ikke være med, for nå snakket vi mye rundt det spørsmålet. Ja, Viking har syv poeng nær til kvalik, Alexander. Er du redd for kvalik, da? Noen som hadde spurt om det òg. Det var Espen Nesse som hadde spurt om det. Jeg er ikke egentlig redd for det. Jeg håper at jeg slipper å bli det. Hvor mange poeng må Viking ta for å være sikrere på plassen? Jeg tør ikke svare på det. Hvor mange poeng har vi nå? 29. Er det 30, som man pleier å si? Jeg vet ikke. Men uh Nei, jeg, jeg, jeg ler litt for det, det er jo absurd å sitte her når en tenker på hvordan en, en snakket for noen måneder siden. Så sitter en nå liksom Hvor mange poeng må vikingene få redde, redde plassen? Og jeg tror, og håper, at det ikke blir så gale. Men, øhm, men de neste kampene, nå, HamKam og Tromsø er litt viktige, faktisk, for å For å se hva Hvordan høsten blir. Absolutt, og Tromsø er i dutten. Og, ja. Men vi kan i hvert fall si at vi kommer ikke på direkte nedrykk. Men eh, Sandefjord, som er på, på kvalikplassen, de er ganske mye bedre enn Jerv og Kristiansund. Mm. Så, ja. Var det er det siste spørsmålet svarte vi på? Magnus' sitt spørsmål hva gjør vi nå? Ja, det spurte vi på. lenge om. <laughs> Lenge, om. dag. Eh, da vil jo jeg bare si som eh, jeg sa forrige kamp, at eh, Vikingpodden har en del eh, utgifter. Vi reiser på en del eh, bortekamper og har handla en del utstyr og har et par ting til på, eh, på listen over ting med tar å å inn. Så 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 ja, jeg jeg har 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 hatt noen av utgifter, som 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 setter veldig veldig pris på de de donert i Troma, fått inn rundt 30 donasjoner til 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 Vikingpodden siden onsdag. Så, tusen takk til alle som har sendt over en liten og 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 stor slant til Viking, og for de som kunne tenke seg å gjøre det, det blir vi veldig glad, og, som jeg sa sist, hvis du tenker at det å Hører på bør være gratis, så er vi helt enige, men hvis du hører på oss innimellom, så blir vi faktisk glad for rimelig små beløp òg. Hvis alle vippsa to kroner eller ti kroner, så hadde det monna ganske bra, og noen har vippsa mer, og det er vi glad for. Så, ja. Nummeret vårt er på vips er 765728. 765728. Det legger vi òg inn i episodebeskrivelsen. Og Så skal jeg prøve å ikke gjøre en så veldig big deal ut av det donasjonsgreiene hver episode. Fremover, men det er litt nytt, og at vi har oppretta det. Så ja. Ja, Kan nevne det sikkert et par ganger i løpet av høsten, men kanskje ikke hver episode. Og at det ja, dukker og av og til kanskje... opp i noen videoer. Ja, det vil det nok gjøre. Mm. Eh, neste episode, Lars, den skal du eh dra sammen med Daniel Ulloa. Det er med Erik Nevland. Det har jo vært snakka mye om overganger i det siste. Og du skal stille spørsmål til Erik Nevland, og har allerede bedt folk om å gi innspill? Ja, den, det har kommet inn ganske bra med, med spørsmål, men vi kan gjerne retvite den på Twitter. Vi la det ut på Facebook i dag. Så det er fortsatt mulig, men de må komme inn i morgen. Og så eh, ja, blir det spennende å se da, hvordan den eh, episoden der blir. Mm. Eh, som Andreas Svendsen spør, hvor mye vil dere, altså du og Daniel, pushe Nevland for å svare på eh, spørsmålene i denne poden? Er det noen kontroversielle spørsmål som du skal stille? Ja, jeg, jeg tror jo kanskje at det, altså, altså, vi kommer til å stille noen spørsmål som er litt sånn Eh, ja, hva skal jeg si at en er kanskje litt nervøs da før en skal stille det. altså Det er jo sånn det er veldig fint når ting går bra. Da er det lett og kjekt, og folk byr på å snakke. Men hvis ting gjerne ikke har gått så bra, eh, så er det ikke alltid så lett. Eh, så kan jo vi sitte og, og, og presse på og være holdt på å si, så krasse som vi vil, eh, men han kan sitte der og si at ja, Det var vanskelig. Jeg kan ikke si noe mer om det. Så det er litt sånn, Vi håper jo at vi klarer å få noe ut av han da. Det er jo det som er målet, at han kan gi noe, noen svar på, på spørsmål som folk har. Absolutt. Det håper jeg. Jeg skal sende inn noen spørsmål til deg, så kan du stille de, håper jeg. Det, det er bra. Det, det er jo òg Disse her har jo ofte en del erfaring med å kunne gi svar som vi egentlig ikke gir så mye svar. Så vi håper at vi klarer å, å plukke opp det Noe med meg, en vaskeekte journalist, da. Så det, kanskje det hjelper litt. Det får vi håpe. Neste kamp er som sagt HamKam borte 11.9. Eh, Lars Harestad Edland lurer på hvem som bør starte i den neste kampen. Hvilke endringer vil du se, Lars fra laget som startet mot Rosenborg i dag? Kanskje... Solbakken kan få hvile Torsteinbø i den dype. Um, få inn en Løkberg som, som jeg tror vi trenger utpå der nå, i, i, i den formen vi er. En som kan skrike og dirigere litt, og, og trykke til litt. Hvis ikke Partinama er klar, så kanskje Vikstøl inn på bekken. Ja, og Sondre Bjørsol ut på høyre bekken, og Herman Haugen på benken, tenker jeg. Ja, eller på kant, kanskje. høyre kant. Bare fordi, ja, bare fordi ingen Det, det er veldig få på høyre, som har spilt på høyrekant som har vist noe særlig der. Så, så Herman Haugen er jo en angrepsspiller som er back, men jeg tror han kunne gjort en god figur på kanten. Så det er kanskje et langskudd, men de, to, de andre tingene jeg sa, det, det kan jeg heller stå mer inne for. Ja, men jeg støtter det. vil du heller, helst se Sander Svendsen eller Daniel Karlsbakk som spiss? Ikke tvil om at uh, Sander Svendsen skal starte den kampen der. Han kommer til å starte de aller fleste kampene som er igjen. Og så kommer Karlsbakk til å komme inn og, og, og Traoré til å komme inn og være gode innbyttere, som de, de har vært. Hva det, tenker du? Det jeg er jeg enig i. Jeg tror det blir tilfellet, i alle fall. Og det er klart jeg tror Sander Svendsen kan vi få i gang. Det virker som det vil ta litt mer tid å få igjen i gang Daniel Karlsbakk som en sånn Hva skal jeg si En senior midtspiss da, som leverer på dette nivået. Ja. Har du noe mer på hjertet, Lars, før vi avslutter episode 137 av Vikingpodden? Lik og del. Lik og del episoden Podden. Podden? Og ja. ting vi legger ut. Det er kjekt når folk, folk liker det og deler det, så, så flere får det med seg. Håper folk vil gjøre det. Ja, jeg er enig. Jeg vi møter jo av og til folk som ikke har hørt om Vikingpodden, som er ganske glad i uh, Viking. Heldigvis har kanskje de fleste hørt om oss uh, nå. Men uh, det er ikke alle heller som er så gira på podkastformatet. De mener jo jeg generelt, da. enten du liker vår podkast eller ikke, at de går glipp av noe. For det finnes veldig mye bra der ute. Og er du glad i viking, så tror jeg at de fleste vil like vår podkast. Yes, skal vi avslutte da med å si det vi pleier? Ja. En, to, tre. Heia viking!